at oktoberfestpassasjerene roer seg litt grann og tenker på at vi har med oss små barn om bord. Takk for hjelpen! Damer og herrer, da kan vi felles velkommen til München.
Turen ikke over helt ennå, så jeg ber om at alle blir sittende I stolen og beholder sikkerhetsbeltene festet. Hold også midtgang og nedutgang fri fra håndbagasje helt til skiltet som indikerer at vi skal ha sikkerhetsbeltene festet blitt slått av. Det det lille lyset som dere ser I taket over dere. Vær forsiktig når dere lukker opp hattdyrene, så ingenting kommer å ramlende ut, og når dere forlater flyet, vær oppmerksom på en mulig nivåforskjell mellom flyet og broen. På vegne av kapteinen og salig besetning, så vil vi takke for at dere har fått med oss videre på denne turen ned til München. Det var kjekt å ha dere med alle sammen, og så håper vi å se dere ombord igjen snart igjen. Ha et flott opphold I München, kos dere masse, og ha en kjempefin kveld. Takk for denne gang. Ladies and gentlemen, please remain seated and keep your safety belt fastened. Keep your safety belt fastened and keep the island emergency exits clear of all hand luggage until the fasten safety belt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartments to prevent anything from falling out. And please observe a possible difference in level between the gateway and the bridge. On behalf of Commander and crew, I would like to thank you all for traveling with Widerøe this evening. It's been a pleasure having you all on board. I hope you enjoyed the flight and we look forward to welcoming you back on board again soon. Have a great stay in Munich, everyone. Bye-bye and have a great night.
Mine damer og herrer, minner på om at sitt skilt også gjelder for små barn. Så jeg ber om at alle blir sittende med sikkerhetsbeltet festet til vi har parkert, og skiltet med fest sikkerhetsbeltet har blitt slått av. Yeah.